Den har masse kraft, dreiemomentum en gang, og også måten den får kraften ned I bakken gjør at du har veldig rå akselerasjon, som gir bilen noen helt fantastiske egenskaper, og akkurat de egenskapene tror jeg Rallycross et veldig bra format for, så jeg spent på å se hvordan disse bilene utvikler seg I Rallycross, for jeg tror vi kommer til å få se veldig raske biler allerede nå, og da kan jeg bare tenke hvordan det blir om noen år.